Da har jeg den gleden igjen å ønske dere velkommen til webinar. Det FIX, som en enhet ved Universitetet I Oslo. Det står for forskning, innovasjon og kompetanseutvikling I skolen. Og det vi som arrangør. Og I dag tema demokrati og medborgerskap, og det inngår I vår serie om tverrfaglige temaer I skolen I lys av fagfornyelsen. Til å snakke om dagens tema så har jeg en fantastisk gullrekke med personer. Jeg har med meg Nora Elisabeth Hesby Maté fra Institutt for lærerutdanning og skoleforskning I Oslo her på universitetet. Så har jeg med meg Ingrid Aspelund fra Wergelandsenteret, Ingunn Sten Andersen fra Holocaustsenteret, og så har jeg med meg en student som heter Sebastian Berg fra Universitetet I Oslo, og han går på lektorprogrammet der. Og I løpet av de neste 55 minuttene så skal dere få mer kjennskap til alle disse, som skal si dere noe av hva de arbeider med på sine steder, og sånn sett gi dere noen perspektiver på det tverrfaglige temaet, demokrati og medborgerskap. Når jeg holder på å få snakke med her nå, så dreier det seg om at vi tidligere har hatt flere webinarer, blant annet om bærekraft og utvikling, og der var blant annet Astrid Sinnes med fra NMBU. Vi har også hatt et webinar om folkehelse og livsmestring. Det var for 2 uker siden, og der var blant annet Nova med og presenterte data fra Ungdatasettet. Og så innledet vi hele denne webinarrekken på 4 webinarer med Bjørn Bolstad og diverse lærere fra ulike skoler som viste hvordan de arbeidet med tverrfaglighet som pedagogisk prinsipp. Det webinaret dere ser I dag, og de 3 webinarene jeg har nevnt her, de kan dere alle sammen se på FIX sin YouTube-kanal. Dere finner den enten ved å gå inn på våre nettsider eller bare ved å søke på FIX. UiO på YouTube, og der ligger det også en rekke andre ulike ressurser. Men dagens webinar altså om demokrati og medborgerskap. Og en av de som har jobbet med dette lenge, det Nora Maté ved Universitetet I Oslo. Og hun har jobbet med dette tema lenge før det ble en del av tema I fagfornyelsen. Derfor så tenkte jeg det var fint at du fikk lov å starte og si litt om spenningene og på en måte utfordringene med det å jobbe med demokrati I norsk skole. Vær så god, førsteamanuensis Nora Maté ved ILS. Takk for det, Øystein. Ja, jeg heter altså Nora Maté og førsteamanuensis I samfunnsfagdidaktikk ved Institutt for lærerutdanning og skoleforskning ved Universitetet I Oslo. Og skal da innlede litt om demokrati I skolen. Demokrati og medborgerskap som tema har jo fått mye oppmerksomhet nå I forbindelse med innføring av nye læreplaner. Og det jo et forsterket fokus på demokrati og medborgerskap vi ser, både på tvers av fag og I flere forskjellige fag enn det har vært før. Men norsk skole har jo også tidligere hatt et demokratisk mandat, og I generell del av læreplanen for eksempel, som gjaldt fra 1997 og frem til fagfornyelsen, så ble demokrati blant annet skrevet frem I forbindelse med skolens verdigrunnlag, og også knyttet mot allmenndannelse og skolens fellesskapsorientering. Med LK20 så kommer tema både inn I overordnet del og I flere fag. Og jeg vil bare ta et lite utdrag fra noe av det som står I den overordnede delen om demokrati og medborgerskap I skolen. Der står det blant annet at skolen skal være et sted der barn og unge opplever demokrati I praksis. Elevene skal erfare at de blir lyttet til I skolehverdagen, at de har reell innflytelse, og at de kan påvirke det som angår dem. De skal få erfaring med å praktisere ulike former for demokratisk deltakelse og medvirkning, både I det daglige arbeidet I fagene, og for eksempel gjennom elevråd og andre rådsorganer. Men det har også vært noen kritiske røster til hvordan demokrati og medborgerskap ble skrevet frem I NOU-en og I Stortingsmelding 28. Blant annet så skrev Kjetil Børhaug I 2017,
at disse dokumentene pekte i retning av det han kalte en avpolitisert og individualisert demokratiopplæring. Så da blir jo spørsmålet hvordan demokrati og medborgerskap kan jobbes med på en meningsfull måte I de ulike fagene, og hvordan fagene bidrar til dette temaet på sine premisser. Og for å se nærmere på demokrati og medborgerskap og hva det kan være I skolen, så vil jeg først si noe om selve begrepene som vi snakker om. For hva egentlig demokrati? Innenfor politisk teori så finnes det flere syn på hva som demokrati og hva som et godt demokrati. Og disse inkluderer alt fra demokrati som en ren statlig styreform til syn på demokrati som en måte å leve sammen på I alle slags typer samfunn og grupper. Blant annet finner vi ulike syn på folkets rolle, for eksempel hvor aktive skal de være, hvor kritiske skal de være. Vi har ulike syn på deltakelsesformer. Hvordan skal folk delta? Holder det med valg og flertalsbeslutninger? Og vi finner uenighet om hvordan man best kan håndtere konflikter, og om hvorvidt konsensus burde være målet med demokratisk beslutningstaking. Og disse ulike synene, og hvordan skoler og lærere forstår og forholder seg til demokrati, har derfor implikasjoner for arbeidet med demokrati og medborgerskap I skolen, For eksempel når det gjelder hva slags type deltakelsesformer man vektlegger. Og jeg sier det fordi jeg tror det litt viktig at vi har et gjennomtenkt forhold til demokrati, slik at demokrati og medborgerskap som nytt tema nå ikke blir noe som enten snevres inn til noen veldig få konkrete praksiser og institusjoner, eller at det blir et begrep som på en måte klistres på en rekke ulike typer aktiviteter for å gi inntrykk av at man legger stor vekt på demokrati I undervisningen. Og I læreplanene står det også at skolen skal bidra til at elevene blir aktive medborgere. Men hva innebærer egentlig det? Og hva en god medborger? Dette det jo også ulike syn på. Og her har jeg satt opp noen eksempler. En god medborger en som stemmer ved valg? Det en som følger lover og regler? Holder seg oppdatert på politiske saker og det som skjer I samfunnet? Deltar aktivt I lokalmiljø og lokalpolitikk? Diskuterer saker rundt middagsbordet? Deltar I samfunnsdebatten? Det en som bekjemper ulikhet og urettferdighet? Eller en som undersøker strukturelle utfordringer I samfunnet? Vi kan dele disse inn I tre idealtyper. Noe vi kan kalle en personlig ansvarlig medborger, som først og fremst opptatt av sine individuelle rettigheter og plikter I demokratiet. En deltagende medborger, som orientert mot mer bredere deltakelsesformer og mer fellesskapsorientert. Og det vi kan kalle en sosial rettferdighetsorientert medborger, som en mer kritisk medborger, og som mer enn å delta direkte fokuserer mer på å undersøke hva som ligger til grunn for ulike sosiale, politiske og økonomiske strukturer I samfunnet, og hvordan man kan endre dem. Og også her ser vi da at hvilken forståelse av medborgerskap vi legger til grunn, kan ha betydning for undervisningen vår. Og I forlengelsen av dette da, og for å komme med noen innspill til videre arbeid med demokrati og medborgerskap, så vil jeg bare peke på noen innsikter fra tidligere forskning på demokratiundervisning og på elevers rolle som unge medborgere. For noen studier har nemlig pekt på at det et fokus på politiske institusjoner og på valg som har preget blant annet samfunnsfagsundervisning. Flere studier har også funnet at norske elever veldig positive til demokratisk deltakelse, men at de først og fremst forstår det som noe de skal gjøre som voksne, og primært gjennom valgkanalen. Det kan også være verdt å nevne at norske elever skårer ganske høyt på demokratikunnskap sammenlignet med en del andre land. Men når vi ser på unges medborgerskapspraksiser, deres aktiviteter her og nå, altså som unge, så vektlegger de litt andre ting. De vektlegger blant annet dette med diskusjon, både I klasserommet og med venner og familie. Og de ser på dette som en arena hvor de både kan lytte til andre og lære, men også ha mulighet til å påvirke andre, og til og med bidra til samfunnsdebatten. De vektlegger også medborgerskap som samhandling og fellesskap.
Og vi ser mange ulike former for engasjement. Og det kan jo være typ kortvarig interesse for enkeltsaker som I mediene for eksempel, eller det kan være snakk om mer langvarig politisk engasjement. Og dette engasjementet, altså disse ulike typene interesse og engasjement, tenker jeg også at vi skal finne fram til og bruke I skolen. Så, hvordan kan vi da jobbe med demokrati og medborgerskap I ulike fag? Vi kan si at med utgangspunkt I de nye læreplanene og I forskning, så går det an å peke på at vi blant annet kan jobbe med demokrati og medborgerskap I tilknytning til kunnskap, ferdigheter, holdninger og deltakelse. Og kunnskap I denne sammenhengen kan jo blant annet handle om kunnskap om samfunnet, og de fleste fag bidrar jo her. Det kan være snakk om ulike typer samfunnsstrukturer, forholdet mellom menneske og natur, kultur, kunnskap om mangfold og språk, forståelse for statistiske fremstillinger, og så videre. Ferdigheter kan blant annet være de fem grunnleggende ferdighetene, inkludert øvelse I ulike samtale- og diskusjonsformer, trening I å forstå og analysere ulike politiske og kommersielle budskap, kritisk tenkning, med mer. Holdninger og verdier, det kan jo blant annet handle om nettopp hva som gir oss tillit til og ansvar for demokratiet, Verdier som likestilling, antirasisme, ytringsfrihet, som igjen har blitt aktualisert nå de siste dagene, og hvordan vi håndterer forskjeller og uenigheter som oppstår. Når det gjelder deltakelse, så kan det handle for eksempel om det jeg nevntes da, om elevers ulike typer interesser og engasjement, samt det å bygge på og legge til rette for muligheter som elevene har til å medvirke og påvirke, både I undervisning og på skolen ellers, men også de mulighetene som elevene har I sin fritid, gjennom organisasjonsarbeid og aktiviteter, for eksempel. Sentralt det altså at arbeid med demokrati og medborgerskap I skolen handler om minst disse, alle disse fire. Og I undervisning I ulike fag, på ulike måter, så har vi nettopp mulighet til å koble disse faglige perspektivene med elevers interesser og engasjement, for å støtte og inspirere elever som unge medborgere her og nå, og ikke bare I fremtiden. Tusen takk til deg, Nora, og for det innlegget, og det veldig fint at du rammer inn dette, både med historien til demokrati I skolen, men også med disse fire viktige stikkordene, for jeg tror de på mange måter hjørnesteiner I det vi nå skal høre, både fra Holocaust-senteret og fra Wergeland-senteret. Det dreier seg altså om kunnskap, ferdigheter, holdninger og deltakelse. Og først ut Holocaust-senteret, og det Ingunn Sten Andersen, derfra, som skal si noe om deres arbeid generelt, og så vise til noen eksempler I deres arbeid. Og dermed så gir jeg ordet til deg, Ingunn. Takk for det. Jeg skal dele skjermen min her, skal vi se. Der, ja. Tusen takk. Takk for at jeg ble invitert til å bidra til dette viktige temaet. Jeg skal også ta for meg noe av dette med ulike dimensjoner ved demokratilæring I skolen, og hvordan man kan sette dette ut I praksis, og hvordan vi jobber med det I Debra på HL-senteret. HL-senteret jo da et freds- og menneskerettighetssenter som ligger på bygda I Oslo, hvor man både holder på med forskning, formidling og undervisning, og opptatt av hvordan man kan bruke historien til å gå inn I tiden og utvikle en historiebevissthet som gjør at man både kan møte de utfordringene som I samfunnet her og nå, knyttet til trusler mot demokratiet, og forebygge utvikling av demokrati, fordommer og gruppefiendtlighet I fremtiden. HL-senteret leder også Dembra, hvor jeg veileder og koordinator. Dembra en kompetansehevingstilbud for skoler og lærerutdanninger, hvor vi tilbyr veiledning og kurs, både samlings- og nettbasert, for skoler som ønsker å styrke sitt arbeid med forebygging av gruppefiendtlighet og demokrati I skolen.
Dembra et landsdekkende tilbud som tilbys av mange freds- og menneskerettighetssentre I landet, som dere ser logoene til der. Og vi støttet av kunnskapsdepartementet. Og I tillegg til å reise ut på skoler, møte personal på skoler, elever, ledelse, så utvikler også læringsressurser på dembra.no, som brukes både av lærerutdanninger og av skoler I sitt arbeid med demokrati og forebygging. I arbeidet med Dembra så legger vi oss tett opp til fagfornyelsen og verdigrunnlaget I overordnet del og prinsippene I overordnet del. Overordnet del gir oss et tydelig mandat til å legge til rette for en demokratisk danning som forebygger en motvekt mot fordommer og diskriminering. Og det demokratisynet som gjennomsyrer overordnet del viser at akkurat som Nora var inne på, at det en ganske bred forståelse av demokrati, som handler om både kunnskap og ferdigheter, holdninger, verdier, som da skal forsøke å gjennomsyre skolens praksis på en måte som gjør at elevene blir rustet til demokratisk deltakelse. En sentral del av læreplanen et syn på demokrati som en prosess, og eleven som en endringsaktør. Og det også Nora inne på, at elevene skal være mer enn en mottaker av kunnskap. De blir adressert som en aktiv, deltagende aktør. Og det påvirker jo veldig tydelig hvordan man da kan jobbe med demokrati I skolen. Demokrati må være mer enn bare, handle om mer enn bare kunnskap, det må også involvere elevene aktivt. Og helt kort skal jeg også si noe om ulike forståelser av demokrati som kan gi noen føring for hvordan vi skal jobbe I skolen. Det var du litt inne på, Nora. Men demokrati kan jo forstås tenkes som et system, som en styreform, som strukturer, som regulerer måten vi samhandler på et samfunn, og som handler om hvordan vi kommer fram til avgjørelser. Men demokrati handler også om deltagelse, involvering, hvordan alle I et samfunn skal kunne bli hørt når det gjelder forhold som angår dem selv. Demokrati handler om deliberasjon, altså hvordan man diskuterer, samtaler, utveksler meninger og synspunkter knyttet til saker som viktige I et samfunn. Og totalt sett så kan man også omtale demokrati som en livsform, sånn som filosofen og pedagogen John Dewey gjør det, at demokrati mer enn en styreform, det en livsform I den forstand at det tett knyttet opp til menneskerettigheter og forståelsen av likeverd, sånn at det handler om våre relasjoner og måten vi omgås I et samfunn I alle institusjoner og relasjoner. Så det vil si at I skolen så har kanskje demokratiets system fått aller mest oppmerksomhet I og med at kunnskap om demokratiet som noe man deltar I ved valg, som Nora nevnte, har vært mest fremtredende. Men alle disse aspektene ved demokrati viktige å ha I mente når man skal jobbe med demokrati I skolen. Derfor vil jeg trekke fram tre dimensjoner ved demokratilæring som vesentlig å tenke på når man skal jobbe med demokrati. Og det viktig, som Nora sa, å ha en bredde når man tenker hvordan man skal tilnærme seg demokrati I skolen. Kunnskap og kritisk forståelse om demokratiet viktig. Her det også viktig å ha en forståelse av at demokratiet en pågående prosess. Altså det ikke en fiks ferdig pakke som man skal trene over hodene på elever. Det også viktig å formidle kunnskap om demokratiet på en kritisk og åpen måte som gir rom for samtale. Så det også viktig at erfarings- og prosessdimensjonen til stede. Hvis demokratiet bare en livsfjern størrelse, noe som elevene får inntrykk av at handler om deres fremtid, som ikke har noe med deres liv å gjøre her og nå, så det ikke så lett å få en opplevelse av at de kan utvikle seg som demokratiske medborgere. Så få erfaring med likeverdig sammenhandling og det å delta I demokratiske prosesser I skolen vesentlig. For at dette skal gripe inn I livene til elevene og gi dem en erfaringsdimensjon I læringen sin. Tilsammen så kunnskap om og gjennom demokrati noe som skaper handlingskompetanse. Og de skal utvikle både holdninger, evner og motivasjon for demokratisk deltakelse på
både I og utenfor skole. Og I å si det på den måten så legger jeg også vekt på det samme som Nora, at eleven som medborger tenkes ikke bare som en framtidig aktør, men som en aktør som handler der og da I skolefellesskapet. Som opplever at man blir sett og hørt og en viktig brikke I å bygge også skolefellesskapet som en demokratisk kultur. Så for å adressere alle disse tre dimensjonene ved demokratilæring, så har jeg tenkt å legge litt vekt på nå I min fremstilling av dette nå, hvordan dette kan arbeides med ute I skolen, på erfarings- og prosessdimensjonen. Nettopp fordi at kunnskap om demokratiet er veldig vesentlig, men som har kanskje vært det som har vært mest selvfølgelig I skolen, og at når man skal jobbe med demokrati og medborgerskap I skolen nå I det tverrfaglige temaet, så det viktig også å tenke ikke bare på innhold, kunnskapsinnhold I fagene, men på arbeidsmåter og erfaringer man gir elevene som styrker deres rolle som medborger, og deres gir dem kompetanse for demokratisk handling. Denne erfaringsdimensjonen også veldig til stede I læreplanen, sånn som Nora også viste til, at de skal oppleve demokrati I praksis. At man skal skape rom for dialog og meningsbrytning I skolefellesskapet. At de skal lære å håndtere meningsbrytninger og respektere uenighet. Dette noe man ikke bare kan lære om, dette noe man må praktisere, oppleve og øve seg I for at det skal ha noen verdi. Så da jo spørsmålet, hvordan kan man gjøre dette I praksis? Og ofte da I Dembra, når vi jobber med skole, så bruker vi dette begrepet uenighetsfellesskapet for å favne noen av dimensjonene ved demokrati som viktig I en skolehverdag. Hvordan kan vi bygge et vi på skolen, en opplevelse av et fellesskap som favner mangfold og uenighet? Hvordan kan vi bygge et fellesskap som ikke bygger seg på likhet, men som nettopp handler om ønske og vilje til dialog og samarbeid. Og dette krever da både mangfoldskompetanse, at man skaper øvelse I å håndtere at ikke alle som deg, og ikke alle mener det samme som deg. Og så krever det øvelse I dialog og på en likeverdig basis. I praksis så kan dette handle om blant annet å utvikle den viktige kompetansen I læreplanen som kritisk tenkning. Dette nå fremhevet som en veldig vesentlig del av kompetansebegrepet, og kritisk tenkning en veldig vesentlig kompetanse for å kunne håndtere et demokratisk samfunn, både for ta individuelle, selvstendige valg, og håndtere en informasjonsstrøm som ganske uhåndterlig og vanskelig å forholde seg til. I tillegg så det vesentlig som fenomen I et fellesskap. Ofte så kritisk tenkning forstått som en individuell ferdighet. Men jeg vil også fremheve at kritisk tenkning handler like mye om å utvikle fellesskapet som et samtenkende, undersøkende og kritisk fellesskap med rom for å stille spørsmål. Så I arbeidet med kritisk tenkning så det viktig å holde på med kildekritikk, argumentasjonsanalyse, kunne forholde seg til medier og informasjon på en kritisk og bevisst måte, sånn som det jobbes veldig godt med I skolen. Samtidig så må man også jobbe med å bygge elevenes holdninger til hverandre og til kunnskap gjennom å stimulere nysgjerrighet, åpenhet og ikke minst også ydmykhet, evnen til å kunne forstå at du selv kan ta feil og at andre kan ha rett. Og at du kan ha oppfattet kunnskap på en måte som gjør at du må ved ny informasjon forandre oppfatning. Denne ydmykheten noe som må framelskes I fellesskapet, og som også understrekes I overordnet del, at elevene må forstå at de selv kan ta feil. Dette krever også et syn på kritisk tenkning som intersubjektivt, at man tenker at kritisk tenkning noe som utvikles gjennom dialog I et undersøkende fellesskap. Mange måter å jobbe med kritisk tenkning på har vi da tips til gjennom dembra.no, øvelser, pedagogiske tips til hvordan man kan jobbe med kritisk tenkning på en bred måte som favner ulike sider ved hva kritisk tenkning kan handle om. I praksis å øve et uenighetsfellesskap og oppøve demokratiske ferdigheter
handler det også om å bygge et godt samtalefellesskap. Og dette noe som mange skoler som arbeider med Dembra legger veldig vekt på. Å bygge et fellesskap hvor det rom for å diskutere, rom for å ha ulike meninger, og hvor elevene utvikler mangfoldskompetanse gjennom helt konkrete settinger, og å kunne møte og håndtere uenighet og mangfold. Mange kan jobbe for eksempel med filosofiske samtaler, eller med demokratiske samtaler, debatt som strukturert, hvor man ser på ulike måter å samtale på, som har et demokratisk likeverdsperspektiv som grunnlag. I sånne type samtaler så kan man også både øve dialogiske ferdigheter helt konkret, og lytte og faktisk gå inn i hva andre sier, og høre grundig på hva de sier, i stedet for å bare forsøke å slå ned deres mening med dine egne argumenter. Og samtidig så samtalefellesskapet en arena hvor man kan ta opp aktuelle og livsnære problemstillinger som gjør at elevene opplever at det som foregår i klasserommet har med dem å gjøre, og deres opplevelser, deres erfaringer, deres meninger viktig. Så bygge et samtalefellesskap som favner elevenes livsverden, kan skape et engasjement som også stimulerer til demokratisk deltakelse og til å ta ansvar. Relevans for elevenes liv viktig her, sånn at ikke undervisningen livskjern, men faktisk handler om problemstillinger og dagsaktuelle ting som elevene opplever som viktige her og nå. Samarbeidslæring også, har vi mange metoder for å jobbe i skolen, og mange skoler jobber godt med dette, for å stimulere elevenes forståelse av at anerkjennelse av at andres bidrag viktig for din egen forståelse og kunnskapsutvikling. Strukturerte måter for problemløsning i fellesskap, sånn som begrepsøvelsen eller jigsaw-metoden, som to øvelser som ligger på dembra.no, gir en strukturert ramme for å jobbe med å skape kunnskap sammen eller å lære seg et tema ved at alle elever deltar og bidrar på sine premisser, og at det en helhetlig tanke rundt disse øvelsene som handler om at den enkelte ikke kan oppnå noe resultat uten bidrag fra de andre, og man oppnår bedre forståelse sammen. Så samarbeidslæring viktig for å øve demokratisk handling og demokratisk samhandling. Elevdeltakelse og involvering viktig for at elever skal kunne oppleve at demokrati i praksis, så det viktig å myndiggjøre elever og gi dem ansvar og la dem få medvirke. La elever bli hørt, la elever få noe å si, og la deres opplevelse av hva som viktig forme skolehverdagen. Dette kan være en utfordring. Man har mange læringsmål, man har mange normer, regler i skolen, og elevdemokrati og elevinvolvering noe som mange skoler synes krevende, og de har mange diskusjoner rundt hvordan det kan gjøres. Men for å realisere danningsmandatet, demokratiske danningsmandatet i læreplanen, så det viktig å ha et bevisst forhold til hvilket handlingsrom man har i skolen for faktisk å involvere elever, og myndiggjøre dem så mye som mulig som demokratisk medborger. Sånn at de kan utvikle sitt medborgerskap i den grad det mulig i skolens kontekst. Da kan det gi dem motivasjon til å handle og engasjere seg, både i skolefellesskapet og i samfunnet som helhet, både nå og senere. I vårt arbeid så har vi utviklet et refleksjonsverktøy som mange lærere og skoler bruker på skolene for nettopp å tenke rundt hvordan kan vi jobbe med demokrati og medborgerskap i skolen, hvordan kan vi jobbe med dette på ulike områder av skolens virksomhet, og hvordan kan elevene utvikle sin rolle som medborger. Dette viktig å gi rom for i profesjonsfellesskapet, sånn at skolene, alle personalet på skolene sammen kan sette seg ned og tenke hvordan vi kan jobbe med demokrati og medborgerskap på en bred måte som inkluderer de ulike dimensjonene ved demokrati, og på den måten stimulere elevenes medborgerskap. Så det var det siste lille verktøyet jeg hadde lyst til å vise om hvordan man kan jobbe med demokrati i skolen.
litt overordnet her, men med flere konkrete tips til øvelser og tilnærmingsmåter som man kan finne på dembra.no eller ved å delta I noen av våre kurs- og fagdager på helsesenteret. Tusen takk for det, Ingunn. Du inne på en av flere viktige tematikker, og det dreier seg jo om kritisk tenkning. Og det et tema vi kommer tilbake til I Fix sin serie med webinarer mot slutten av neste måned, mest sannsynlig den 30. November. Vi har åpnet opp for spørsmål I chatten, men det mange ulike typer informasjon som her nå, og det betyr jo at det viktig å tenke gjennom hva man vil spørre om. Men vi lar dere få en ny anledning til en spørsmålsrunde helt mot slutten av dette webinaret, altså nærmere 3:30. Vi har hørt noe om bakgrunnen for demokrati I skolen, og så vi mer informert om det konkrete arbeidet som blant annet Holocaust-senteret gjør, og denne store satsingen hvor både lærerutdanningsinstitusjoner med, sammen med en rekke skoler, under altså paraplyen Dembra, som har sin egen nettside. Men det klart at et viktig tema med demokrati I skolen dreier seg også om mye av tematikken knyttet til 22. juli. Til Utøya og til en hendelse I ganske nær historie som jo på mange måter blitt en del av norsk skole. Og som på mange måter også preger det internasjonale nyhetsbildet på mange ulike måter. Det neste jeg skal gi ordet nå, det Ingrid Aspelund fra Wergelandsenteret. Og de har drevet et arbeid som blant annet fokuserer på hvordan elever opplever det å arbeide med 22. juli, I tillegg til en rekke andre ting som de gjør. Så Ingrid Aspelund, jeg gir ordet til deg, og så får vi høre litt mer om hva som Wergelandsenteret sitt arbeid I dette. Tusen takk for det, Øystein, og tusen takk for en veldig hyggelig invitasjon til å komme og si noen ord på seminaret I dag. Skal vi se, kan jeg få opp presentasjonen min? Ja. Jeg jobber da på det europeiske Wergelandsenteret. Vi et internasjonalt senter som holder til I Oslo. Vi har et mandat som går på opplæring I demokrati og I menneskerettigheter. Jeg kommer I dag til å si litt om, kort om Wergelandsenteret, om hvem vi og måten vi jobber på, men kommer hovedsakelig til å si noe om om det arbeidet vi gjør her I Norge, og særlig knyttet til vårt læringsprogram, knyttet til læringssenteret på Utøya. Litt kort om oss. Vi, som sagt, vi et internasjonalt senter. Vi holder til I Oslo. Vi holder til I øverste etasje, den bygningen dere ser på bildet, som midt på Jernbanetorget I Oslo. Vi har prosjekter I over 26 land med en stab med ansatte både her I Norge og I andre land. Og vi jobber med veldig mange ulike prosjektpartnere. I stor grad så jobber vi med utdanningsmyndigheter, vi jobber med sivilsamfunnsorganisasjoner, høyere utdanningsinstitusjoner og museer. Jeg kan også nevne at vi et av de 7 freds- og menneskerettighetssenterne her I Norge, på samme måte som HL-senteret, som Ingunn snakket om I stad. Litt kort om hvordan vi jobber. Vårt overordnede mandat å styrke både individer, men også organisasjoner, institusjoner og gi støtte til utdanningsmyndigheter. Når det kommer til å bygge demokratisk kompetanse, utvikle inkluderende og demokratiske læringsmiljøer,
Vi utvikler også en del undervisningsmateriell og læringsresurser. Og vi gjør dette I stor grad gjennom partnerskap med andre. Så uansett hvor Wergelandsenteret jobber, så jobber vi aldri alene. Videre så bruker vi mye av erfaringene som vi får til politikkutforming, altså til policy-arbeid, hvor vi kort sagt forteller myndigheter og andre med påvirkningsmuligheter innenfor utdanningssystemet, og gir råd til hvordan man kan forbedre systemer med tanke på demokrati og menneskerettighetslæring. Så går jeg videre til arbeidet vårt I Norge. Siden 2016 har Wergelandsenteret samarbeidet med Utøya om et nasjonalt og internasjonalt læringstilbud tilknyttet læringssenteret Heinhuset på Utøya. Heinhuset den bygningen dere ser på bildet. Den læringssenteret åpnet I juli 2016, altså 5 år etter terrorangrepene 22. juli på Utøya og I regjeringskvartalet. Så siden 2016 så har vi jobbet med Utøya, men også med 22. juli-senteret om å ha et læringstilbud knyttet til disse to stedene. Og det overordnede målet med læringstilbudet at ungdom skal få mulighet til å lære om 22. juli, men også til å reflektere og diskutere hva demokrati betyr for dem. Hvilke trusler ser vi mot demokrati I dag, og hva kan gjøres for å ivareta og videreutvikle demokratiet. Så på mange måter så dette en liksom videreføring av det Ingunn snakket om I sted, og Nora også sa tidligere om at ungdom endringsaktører I dag. Demokratilæring handler ikke kun om forberedelse til voksenlivet og en deltakelse I demokratiet da, men at ungdom også skal både være med I samtalen, men også kunne være med å ta beslutninger og valg og delta I demokratiet I dag. Så vi har utviklet dette programmet over tid. Nå det et spesielt år med covid-19 I år, men I 2019 så hadde vi ungdomsskoleelever fra hele landet på Utøya gjennomgikk et 3-dagers opplegg hvor de både lærer om 22. juli, men også jobber med demokratiske spørsmål og utfordringer knyttet til forebygging av hatytringer, forebygging av ekstremisme. Men også den mer positive vrien som handler om hva det som engasjerer dem, hva det som inspirerer dem til demokratisk deltakelse. Elevene reiser så tilbake på skolene og I lokalsamfunn og gjennomfører aktiviteter med medelever og andre ungdom. Og da det jo elevene selv som velger hva de har lyst til å fortelle om hva de har vært med på, men også hvilke utfordringer eller spørsmål de ønsker å ta tak I på sin skole. Og dette jo ikke noe Wergelandsenteret gjør alene. Vi samarbeider jo veldig nært med Utøya, men vi samarbeider også med andre partnere, som 22. juli-senteret, som jeg nevnte. Også Europarådet, mer internasjonalt. Og her I Norge samarbeider vi også med Raftostiftelsen, Ungdom og fritid. Og så har vi også startet noen samarbeid med lærerutdanningene, både for at Wergelandsenteret gir innspill basert på våre erfaringer, men også for å styrke læringstilbudet knyttet til Utøya. Så da samarbeider vi også med NTNU, det skal jeg si litt mer om på neste slide. Men vi har også samarbeid med Universitetet I Oslo, hvor vi har masterstudenter som skriver sine oppgaver knyttet til læringstilbudet. Og det lærer vi veldig mye av. Og Sebastian skal jo, som skal snakke etterpå, også involvert I det. Tenkte jeg skulle gå videre og si litt om dette med læringsressurser om 22. juli. 22. juli jo et tema som vi vet engasjerer ungdom.
Øystein nevnte I sted at, at 22. juli nært I tid, og det det jo på mange måter, særlig for oss voksne. Men for mange ungdom så det også noe de, en historisk hendelse som oppleves som ganske langt tilbake I tid allerede, fordi de ikke nødvendigvis husker så mye av 22. juli. Samtidig så opplever det at det at 22. juli terrorangrepene var et angrep I måtte voksne læreres og deres egen levetid. Det at kanskje spesielt at dette var et angrep på ungdom som deltok på en politisk sommerleir, at det kom en voksen mann og skjøt ungdom som, som deltok politisk, det oppleves som nært for mange ungdom. Mange av de ungdommene som var på Utøya 22. juli var, var omtrent på deres egen, egen alder. Så med tanke på det å finne temaer som engasjerer og gjør ungdom bidrar til inspirasjon, til engasjement, så ser vi at 22. juli et svært viktig tema I den sammenhengen. Og nå fra høsten 2020 så jo også 22. juli kommet inn som et tema I skolen, eksplisitt nevnt I, I læreplanen, under demokrati og medborgerskap, tverrfaglig tema, I samfunnsfag. Så etter 10. trinn så skal elever kunne noe om 22. juli, og da ses det I sammenheng med å, å kunne delta og videreutvikle demokratiet. Også det å forebygge antidemokratiske krefter. Og I forbindelse med, med dette så har NTNU, Institutt for lærerutdanning på NTNU, sammen med Wergelandsenteret, vi har utviklet læringsressurser om 22. juli, som nært tilknyttet tverrfaglig tema demokrati og medborgerskap. Og disse nå, nå gratis og tilgjengelig for alle. De finner du på demokrativerksted.no, så velger du læringsressurser. Og bakgrunnen for det jo å kunne gi en støtte til lærere som skal undervise om 22. juli I skolen. Og forhåpentligvis også inspirasjon og engasjement for lærere. Vi har delt, vi har foreslått 7 temaer som tar for seg ulike elementer ved det å kunne undervise om 22. juli. Og vi også har laget noen forslag til læringsmål, som, som så klart mer konkrete enn kompetansemål, selv om alle temaene også knyttet til kompetansemål I læreplanen. Vi har lagt vekt på å ha innganger fra ulike fag og trinn. Lærere vil også finne kilder og verktøy, og vi har også lagt inn noen råd og vurderinger for lærere. For det jo litt av det vi opplevde, både Wergelandsenterets erfaring med tematikken, altså å jobbe med det siden 2016, men også tilbakemeldinger fra lærere underveis, at det en del spørsmål knyttet til det å ta tak I 22. juli som et tema. For mange så oppleves det veldig nært og vondt å ta opp, og det også usikkerhet knyttet til hvordan man skal ta dette inn I, I undervisningen. På den andre side så vet vi at det mange lærere som allerede underviser om 22. juli. Det vet vi jo fordi hundrevis av lærere også har deltatt på demokratilæringsopplegg på Utøya, og alle de har jo også undervist om det I skolen. Så vi ønsket ikke å lage, et, lage ressurser som kun la vekt på at lærere syntes det var vanskelig å, å undervise om. Så utgangspunktet at du får noen, noen råd og vurderinger. Det kan være knyttet til rent hvorfor undervise om 22. juli I sammenheng med demokrati og medborgerskap. Hvordan du kan forholde deg til skolen, altså helhetsskolen og skolemiljøet. Både med, med elever, med lærere, med ledelse og, og foresatte og lokalsamfunn. Men da også en viktig viktig også I denne sammenhengen opp mot læreplanene jo inngangene fra ulike fag.
Så det tenkte jeg at jeg skulle si litt mer om nå. Dette en slags fryktinngytende slide med masse tekst, men jeg skal gå gjennom den med dere. Som sagt så var jo en viktig tilbakemelding fra lærerne var å få noen råd og vurderinger til hvordan man kunne ta opp 22. juli i undervisningen. Så det vi har gjort er å se på ulike innganger i ulike fag som tar utgangspunkt i fagenes egenart. Vi gir ikke en oppskrift på hvordan du skal jobbe tverrfaglig med 22. juli, men vi håper at ressursene kan være en inspirasjon til å jobbe tverrfaglig. For eksempel i samfunnsfag så vil det kunne være aktuelt å gi elevene kunnskap om demokratiske institusjoner. Dette kan knyttes til både regjeringskvartalet, men også Utøya, politiske institusjoner i samfunnet. Det kan også være aktuelt å trekke inn rettssaken. Videre kan det være aktuelt å ha en kritisk analyse av samfunnsberedskap før og etter 22. juli, for eksempel. Og kunne se på motivene for terrorangrepene og kunne gjenkjenne høyreekstrem ideologi og konspirasjoner. I norsk så kan det være heller aktuelt å gå inn i en mangfold av fortellinger om 22. juli gjennom litteraturen, og videre å kunne gjenkjenne retorikk og språklige virkemidler med å ta utgangspunkt i taler. Det kan også være aktuelt for eksempel i KRLE å utforske etiske problemstillinger knyttet til det å handle raskt i krisesituasjoner, men også det å kunne reflektere rundt utenforskap og inkludering med hvem var det som ble rammet 22. juli. Og se på hvem som ble rammet i et større perspektiv. Vi ser at musikken også har vært viktig i respons på terrorangrep. Og da gir det mulighet for elever å kunne diskutere følelsesmessig og politisk betydning av musikk. Og i kunst og håndverk kan man også for eksempel reflektere rundt betydningen av arkitektur i utviklingen av steder og møteplasser for minne og læring, som skal ivareta veldig mange hensyn og interesser. I naturfag kan det være aktuelt å diskutere retningslinjer for tilgang på farlige stoffer eller biomateriale som kan brukes til å gjennomføre terrorangrep, eller teknologisk utvikling for innsamling av data. Så det handler jo, i naturfag handler det også om teknologisk utvikling, som skal kunne bidra til noe godt, men samtidig så kan det også bidra til noe ondt eller farlig, og ha diskusjoner med elevene knyttet til det, kan være en inngang. Og det finnes, her finnes det jo mange ulike måter å jobbe med dette på, enten på en sånn reell, stor, tverrfaglig måte, hvor man tar utgangspunkt i et tema, 22. juli, demokrati og medborgerskap, hvor elevene selv kanskje får utforske hva de har lyst til å finne ut mer av, og så samarbeide med lærer om det, og på tvers av fag. Men det kan også være at man bruker mer fagenes egenart og jobber med 22. juli i ulike fag. Så det legger vi egentlig ingen føringer på, men det vi ser er at det er mange, mange muligheter til å jobbe med 22. juli. Det var egentlig slutten på min innledning, men jeg tenkte jeg også ville si helt til slutt er at egentlig en litt fortsettelse av det jeg sa i sted, men det er at 22. juli er et tema som vi opplever at elever er veldig opptatt av. Det skaper også et engasjement hos elever som ikke kanskje i utgangspunktet ser på seg selv som politisk aktive. Men det åpner opp for en del både kontroversielle og vanskelige temaer, men som også kan være veldig spennende med tanke på elevenes deltakelse. Og så i tillegg så vil jeg også si at dette handler jo også om et prinsipp om at
et læringsfellesskap hvor også vi voksne som jobber med barn og unge lærer veldig mye av temaer som er 22. juli. Og at ikke det kun er elevene som lærer av den type undervisning. Jeg tror jeg skal stoppe der, og så kan vi heller ta spørsmål. Det noe. Tusen takk til deg, Ingrid, for den presentasjonen. Det er viktig å få de perspektivene som dere har på 22. juli. Og det som er fint for oss nå, er jo at vi faktisk også nå skal snakke med Sebastian Berg, som jo jobber med en masteroppgave om dette temaet. Og det som er viktig da, er jo i hvilken grad du kjenner igjen disse perspektivene om å gjøre det til dine egne når du nå skal jobbe med dette I din masteroppgave. Kan du si først kort, hva går oppgaven din ut på? Ja, den tar utgangspunkt I det undervisningstilbudet som Ingrid prater om, som heter demokratilæring på Utøya, hvor elevene på Utøya I 3 dager og gjør nettopp de øvelsene da, som Ingrid prater om, hvor de diskuterer hatefulle ytringer, de finner sitt eget engasjement, og de gjør øvelser som handler om å være enige og uenige. Før de da skal ta det her tilbake til klasserommet og undervise medelevene sine I etterkant. Det skrevet noen masteroppgaver om altså selve det undervisningstilbudet på Utøya, men så vidt jeg kan si, ikke noe om hva som skjer I klasserommet. Så derfor jeg veldig interessert I det, fordi jeg synes demokratiopplæringen et veldig spennende opplegg, og derfor jeg også veldig nysgjerrig på hvordan det fungerer I praksis da, tilbake I klasserommet. Da. Så jeg har fått anledning til å følge en skole med å få lov å dra inn I flere klasser, og både observere og intervjue elever I etterkant da, når de gjør de øvelsene. Da har jo du fortalt meg at I forrige uke så satt du da I klasserommet og så på hvordan disse elevene som hadde vært på Utøya underviste om det og på en måte nesten gikk inn I en slags sånn lærerrolle. Hvordan opplevde du det? Ja, de dro faktisk ut for å få litt mer plass, fordi de var ganske mange, og de gjorde en oppgave som heter Enig uenig, hvor de da skal si seg enig eller uenig I en påstand som da den eleven som styrer undervisningen kommer med. Det ganske sånne, kan man si, betente temaer ofte som bakgrunnen for de påstandene. De diskuterer jo altså abort, aktiv dødshjelp og sånne ting. Da. Så, og I tillegg så var det her I en klasse, altså demokrati I praksis, og da det generelt veldig engasjerte elever da. Så det veldig gøy. Det var åpenbart at de har trent mye på å diskutere før, fordi de var veldig flinke til å lytte til hverandre, noe som altså, poenget med den oppgaven, da, å lytte til hverandre sine argumenter. Men det var jo en veldig stor gruppe, og man merket at det var mange som ble litt frustrert over at de ikke fikk komme til ordet. Så det alltid en sånn refleksjonsbit I etterkant, da, og da var det flere som påpekte at ja, det var kjempeinteressant å høre andres argumenter, men jeg skulle ønske at vi var kanskje litt mindre grupper for at man skulle få litt mer taletid. Da. Og da som lektorstudent, sant, så sier du at du inne nå og skriver en oppgave som kanskje ikke så mange har gjort før, men da tenker jeg at du nysgjerrig på hva du finner, og du antyder jo litt her, men det betyr også kanskje at du kan, basert på din oppgave og dine funn, gi noen anbefalinger for lærere som skal gjøre slike opplegg. Ja, absolutt. Nå har jeg jo sett på de, og jeg har vært og observert 2 øvelser da, og så har jeg jo sett at det jo meningen at elevene skal undervise seg selv. Noen ganger så trengs det at lærere gir litt mer støtte enn andre ganger. Om den situasjonen som jeg beskrev nå, så var det ikke like nødvendig, men I den andre klassen som jeg besøkte, så var det kanskje litt mer nødvendig. Så ja, det
utrolig interessant, og jeg synes jo altså, undervisning om 22. juli tematikk, det er bare så utrolig viktig, og da synes jeg jo det, demokratilæring på Utøya er en fin inngang da, til å til å begynne med det her. Tusen takk, Sebastian. Det blir spennende å følge med på. Når skal du levere den oppgaven? Det blir til våren, så jeg har god tid. Det blir til våren, så du har relativt god tid. Ja. Jeg har lyst til å ha med meg både Ingrid og Ingunn og Nora, og også takke Rosjnek for å ha vært produsent på denne sendingen som vi har hatt i dag. Vi har jo mange spørsmål sikkert som dere sitter igjen med, men det kan godt tenkes at det er spørsmål som dere kanskje spesifikt har lyst til å rette enten til Wergelandsenteret eller til Holocaust-senteret. Nora finner dere på Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, og Sebastian Berg er også på Universitetet i Oslo. Hvis dere liksom tenker at den oppgaven der gleder jeg meg til å høre om, så kan dere sette dere på mailinglista til Sebastian og få sikkert tilsendt oppgaven når den er klar. Tusen takk for at dere har bidratt i dag, og tusen takk til alle dere som fulgte oss. Vi går mot en avslutning, og på denne webinaret så er det ikke så mange som har kommet med spørsmål. Det er altså tilgjengelig i chatten å komme med spørsmål underveis. Jeg har et spørsmål her som kommer i chatten. Og det kan sikkert gå til alle dere. Det er en artikkel som vi da synes kanskje det er vanskelig å gå inn i, men hvordan lærere kan jobbe med demokrati og medborgerskap i skolen, og hvilke undervisningsformer som kan bidra til at elevene får forståelse for demokratiet. For det er klart at det å drive undervisning er jo ikke nødvendigvis et demokratiprosess hvor du har et likt maktforhold. Kan kanskje Nora, Ingrid eller Ingunn svare på dette samspillet mellom undervisningsformer på denne tematikken og elevers opplevelse av det? Jeg vet ikke helt hvem av dere som vil ta den ballen. Ingunn. Ja, det er jo et godt spørsmål, for det er jo nettopp det som jeg også forsøkte å si litt om, at måten, ikke bare innhold i undervisningen, men også måten undervisningen foregår på, har utrolig mye å si for hvordan elevene opplever demokrati eller forstår demokrati, erfaringsdimensjonen. Så hvis undervisning foregår på en måte som elevene kan involveres i, hvor de blir hørt, hvor de myndiggjøres, det tenker jeg har noe med undervisningsform, hvis jeg forstår spørsmålet riktig. At det er et vesentlig mål med all undervisning, at man tenker at man inkluderer, involverer og myndiggjør elevene, og da legger til rette for aktiviteter som gir rom for det, mer enn en passiv mottagerrolle, så vil det bidra til forståelse for demokratiet. Samtidig som undervisningsformer som legger til rette for dialog mellom ulike aktører i et skolefellesskap med ulik bakgrunn, ulike meninger, vil gi dem forståelse av hva demokrati er i praksis gjennom å vise respekt og toleranse, åpenhet for andre synspunkter og så videre. Jeg tror også jeg så Ingrid Asplund, veldig kort kommentar også fra deg helt til slutt før vi må avslutte. Yes, veldig kort kommentar på et veldig stort spørsmål. Jeg tenker i forbindelse med den artiklen du viser til, en av tilbakemeldingene fra lærerne i prosjektet vårt med å utvikle læringsressurser var at elevene trenger konkret faktakunnskap om hva som faktisk skjedde 22. juli. Så jeg tenker at det her er det en kombinasjon av å faktisk tilby og tilrettelegge undervisning med helt konkret faktakunnskap fra gode pålitelige kilder. Så er det andre spørsmål som kanskje er mer knyttet til verdimessige eller etiske problemstillinger, hvor det kanskje kan være fint å åpne opp for at eleven undersøker eller har mer dialog. Det er ikke nødvendigvis spørsmål man heller burde kanskje ha debatt om. Det kan man være uenig i, men det er i hvert fall veldig kort svar på det spørsmålet fra meg. Tusen takk, og så har vi fått opp et spørsmål som jeg tror jeg bare må svare ut med å henvise til hva som kommer senere, for det er klart at et stort spørsmål, hva er trusselen mot demokratiet i dag, det har også med
elevenes evne til å tenke kritisk gjøre, og det altså et tema vi kommer tilbake til 30. November I et webinar her. Det fikser vi lover å komme tilbake til det spørsmålet. Med det så har jeg rett og slett tenkt å takke for I dag. Det slik at vi har nå 4 webinarer, og alle sammen finnes på vår YouTube-kanal fra cirka I morgen formiddag. 7. September hadde vi om tverrfaglighet I skolen, ulike tilnærminger med pedagogiske prinsippet tverrfaglighet som, hva skal vi si, inngang. Så har vi hatt om bærekraftig utvikling 21. September, og 5. Oktober hadde vi om folkehelse og livsmestring, og dette var altså et webinar om demokrati og medborgerskap.